President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kommunal- og moderniseringsministeren. Stortingets intensjon er jo ikke bare å kompensere kommunene for urimelig virkning av skattesvikt, inntektsbortfall og merutgifter, og grunnet korona da, president, men jeg regner med statsråden skjønte det, men at det kompenseres uten forbehold. Det varslet om at større investeringsprosjekter settes på vent med de effekter de får da. Statsrådens svar er altså en rapport i april 2021. Tidligere så har altså regjeringen varslet et anslag i revidert statsbudsjett. Mener regjeringen da at kommunene kan vente til 2021 med avklaringer om hvilke kostnader de skal få dekket med de konsekvensene det vil få? Statsråd Astrup. President, regjeringen har vært tydelig på at staten skal stille opp for kommunene i denne krevende tiden. Vi vil selvsagt følge opp Stortingets vedtak om kompensasjon for å bidra til at kommunesektoren også kan levere gode tjenester til innbyggerne etter koronakrisen. Det er heldigvis ingen akutt pengemangel i kommunene nå. Kommunesektoren har allerede fått økte bevilgninger på nesten 6,5 milliarder kroner som følge av virusutbruddet. I tillegg er arbeidsgiveravgiften redusert, noe som gir kommunesektoren en innsparing på om lag 2,2 milliarder kroner. Det er også grunn til å anta at lønnsveksten blir betydelig lavere i 2020 enn det som var anslått i statsbudsjettet, noe som vil medføre et betydelig økt handlingsrom for kommunesektoren isolert sett. Regjeringen har varslet at vi vil gi en samlet vurdering av de økonomiske konsekvensene for kommunesektoren i revidert nasjonalbudsjett for 2020. Men ettersom koronakrisen ikke er over, vil den vurderingen ikke være endelig. Vi vil for eksempel ikke ha en endelig oversikt over skatteinngangen i 2020 før begynnelsen av neste år. Vi vet ikke hvor store lønnsutgiftene vil bli før etter lønnsoppgjøret. Og viktigst, vi vet ikke hvor lenge vi må leve med ekstraordinære tiltak for å begrense smitte, og hvilken effekt smittetiltakene vil ha på den økonomiske aktiviteten over tid. Derfor vil omtalen i RNB være en foreløpig vurdering, og vi vil bli nødt til å komme tilbake med både ytterligere vurderinger og eventuelle tiltak når vi vet mer om de endelige konsekvensene. President, jeg er opptatt av å ha en god dialog med kommunesektoren. Derfor har jeg invitert KS til å være med i en arbeidsgruppe for å kartlegge de økonomiske konsekvensene av virusutbruddet. Arbeidsgruppen skal avgi endelig rapport innen 1. april 2021. KS' egne anslag over virkningen av krisen spriker fra 12 til 20 milliarder. Det viser at det er behov for å gå nærmere inn i tallene for å treffe riktig med eventuelle nye tiltak. Det er også stor variasjon mellom ulike kommuner. Selv om arbeidsgruppen har et langsiktig tidsperspektiv, betyr ikke det at kommunene må vente til 2021 med avklaringer om hvilke kostnader de skal få dekket. Frem mot april 2021 kan arbeidsgruppen avgi delrapporter og gi innspill, slik at regjeringen løpende kan vurdere om det er behov for nye tiltak. I så fall vil vi komme tilbake til Stortinget med det. President, representanten Nordlund viser til at investeringsprosjekter i kommunene settes på vent som følge av koronakrisen. Min klare oppfordring til kommunene er å gjennomføre de prosjektene som allerede er planlagt og som uansett skal gjennomføres. Samtidig tror jeg det er viktig å undersøke at denne krisen er såpass alvorlig at ingen vil være upåvirket av den, heller ikke kommunene. Det viktigste for meg er at kommunene og fylkeskommunene skal kunne levere gode tjenester av høy kvalitet til sine innbyggere, både under og etter denne krisen. Det er jeg sikker på at Stortinget og regjeringen sammen vil sørge for. Nordlund. President, jeg blir alvorlig bekymret. For det første så gir statsråden her tydelig til syne at han ikke har fått med seg de siste anslagene fra KS. De kom jo for så vidt da bare for et par dager siden, og er altså siste anslaget 18 milliarder, ikke 12 som statsråden refererer til. Det betyr jo et ganske betydelig spenn. Men dette handler altså om arbeidsplasser, det handler om bygg og anlegg, og det handler om nødvendig investering i offentlig infrastruktur. Det er det forholdet, president, at dersom kommunene nå kutter i sine planlagte investeringer, på tross av hvilke oppfordringer statsråden kommer med, fordi at statsråden også her i dette svaret ikke klarer å gi trygghet for at man får kompensert for de kostnadene som koronakrisen medfører, ja, så vil det faktisk lede til det forholdet at vi kommer til å møste arbeidsplasser, vi kommer til å møste aktivitet. Det betyr at det blir flere ledige fremover, fordi at særlig på bygg- og anleggsbransjen, som er en av de viktige avtakene, altså som gjennomfører viktige prosjekter for det offentlige, ja, så er man avhengig av ordretilgangen, og den ordretilgangen erfarer nå en samlet bransje og tilbake mellom kommunene at det er på tur ned. Astrup. President, representanten Nordlund tolker veldig mye ut av innlegget mitt som jeg mener det ikke er grunnlag for. Jeg har vært tydelig på at at regjeringen skal stille opp for kommunene i den krevende tiden de står i, og vi skal selvfølgelig følge opp Stortingets vedtak om kompensasjon. Det innledet jeg mitt innlegg med, president.
Så jeg mener at jeg har svart ut de problemstillinger som representanten Nordlund er opptatt av på det punktet. Så er vi alle opptatt av arbeidsplasser, og at vi skal skape aktivitet i økonomien, og regjeringen kommer tilbake til Stortinget med nettopp hvilke tiltak som bør settes inn, i hvilke sektorer og til hvilken tid, for å bidra til at den økonomiske aktiviteten tar seg opp etter krisen. Akkurat nå er vi i en fase hvor vi har bremsen hardt trykket inn, så tiltakene må selvsagt tilpasses de smitteverntiltakene som til enhver tid gjelder. Men representanten kan være trygg på at regjeringen følger nøye med og kommer til å følge opp med relevante tiltak i tiden som kommer. Nordlund. Ja, president, jeg tror jeg skylder statsråden å gjøre han oppmerksom på at Stortinget har uttrykt en mye kraftigere intensjon om hvordan man skal kompensere kommunene og fylkene for å sørge for tjenester i hele landet enn det stortingsvedtaket som statsråden refererer til. Det gjorde Stortinget en enstemmig finanskomité senest 31. mars, og det går betydelig lengre enn det vedtaket som statsråden refererer til. Og det som, president, når man snakker om at man skal stille opp, så betyr ikke det nødvendigvis noe som helst for kommunene, og de nå skal, om et par uker skal vete at tertialrapportene sine skal planlegge hvordan investeringer skal de gjennomføre som planlagt, og hvordan skal de sette på venk. Dette kommer til å bety færre nye sykehjemsplasser, det kommer til å bety mindre skolebygd, det betyr mindre investering i vei, og det kommer derigjennom til å bety at flere blir arbeidsledige fordi at ordreinngangen blir forsenket til bygg- og anleggsbransjen. Det er bekymringsverdig, president, at statsråden ikke har en større forståelse for at kommunepolitikere har sett og ser, der kommer ikke penger. Regjeringen sier at man skal bare ha en omtale, man lover at man skal stille opp, men man kommer ikke med konkrete lovnader, man faktisk kommer til å dekke de merkostnadene som er. Det blir økt arbeidsledighet, president. Statsråd Astrup. President, jeg vil anbefale representanten Nordlund å avvente redegjørelsen i revidert nasjonalbudsjett før han trekker de konklusjonene han gjør, fordi jeg mener det ikke er grunnlag for å trekke de konklusjonene som representanten her gjør. Så er det ikke riktig at KS anslag viser 18 milliarder. Det riktige er at KS har et spenn på sin anslag mellom 12,5 og 19,5 milliarder kroner. Og det viser jo nettopp betydningen av at vi må gå nærmere inn i disse tallene for å få rede på hvilke tall som er riktige, og ha en omforent forståelse av hva de faktiske merutgiftene er, og hva de faktiske mindreinntektene er, og hvordan den kompensasjonen som allerede er gitt treffer, og hvilke tiltak som det eventuelt er nødvendig å sette inn over tid. Så representanten Nordlund er kraftfull i sine spådommer, men de er ikke annet enn spådommer, og det er lett å spå, president. Men det er som kjent vanskelig å treffe riktig, og derfor må vi gå inn i dette materialet grundig sammen med KS, og det arbeidet er vi allerede i gang med.